19. Før Rudskogen neste helg. Og vi klare. Klar, ferdig, gå! Der vi i gang! Får vi se da, hvordan det her skal bli nå. Ja, Herbjørn på inneren av Hårhauge. Og der vi i gang! Til Anders får nesten her nå. Det kan bli skjebnesvangert det, kan bli viktige. Det jo voldsomt også da bak Espen Wedding Norgård med Espen Aarhus og Carl Fredrik Hershaug. Vi så mot Golf. Har ledelse. Så er Anders får nesten og Marius Soli Paulsen. Femteplassene her mellom Svensen, Norgård og Carl Fredrik Hershaug. Carl Fredrik som er en av de som er ordentlig harlinger på simracing. Han har kjørt på pallen også i simracing i fjor. Men her er racing ordentlig. Han visste at Hershaug han har hørt på det med han. Kristian Svensen tar tilbake den plassen. Hershaug forsvarer seg med Fusjon, og går på inneren også av Svensen der nå. Det er herlig fighting om femteplassen her nå.